Her var bålspotten på dagens camp. Overraskelsen var stor når vi fant at vi endte opp på en liten øy I går. Men vi har nok klart å presse inn MSR-en her. Har det gått bra I dag, Jens? Ja, så litt som en stein. Som en sten. Da! Er vi snart gått I gang med dag 4. Ja. Den tåler det fint da. Ja, far, tror du det? Morgendag 5. Strålende sol. Ja, dette var deilig, ass. Gutta nyvaska. Erlend Forholdsvis nyvaska. viking og tar morgendukker til dette her 4-graders fjellvannet. Mens jeg føler meg viking også, for det var ganske kalde de båtserviettene jeg brukte. Det så for meg Fikk ganske ståpels der. Som en liten vask I dag, ass. Det dag 5. Det har ikke vært mye sånt. Nei, det har vært for lite vask. Det har vært for lite hygiene så langt på turen. Men turen har I hvert fall tatt seg fryktelig opp, ass. I går var en helt rå dag. Helt rå dag. Padling nesten fra start til mål. Ja. Mye tid I båten I går. Utrolig mye kule stryk. Heftig stryk. Heftig stryk, ass. Så Da fikk båtene kjørt seg ordentlig, og vi fikk testet litt egne packraft-grenser. begynner å bli gode på skillset. Eneste bekymringen jeg har er alle steinene som vi går med bort I hele tiden. Ja. For nå vi egentlig det I dag og I morgen kanskje det stykket lengst unna noe. Mm. Og skjer det noe med båten her, så hadde det vært utrolig kjipt. Det langt å traske tilbake. Det langt. 50-60 kilometer langt. Ja. Så det har vært stusslig. Vi bra I rute, tror vi da. Vi så jo at estimatet vi hadde hjemmefra ikke stemmer helt overens med faktisk forflytninga, for det jo mye, det ikke rette linjer her, for å si det sånn. Nei, ikke rette linjer. Så det en 20-30% lengre kanskje enn det vi trodde. Ja, noe sånt. Men vi on track da. Ja, vi on track. Vi virkelig on track. Foran track. Ja, faktisk. Jeg fant ut at vi nesten en mil foran skjema. Men I dag har jeg to tanker. Jeg tror det blir mye stryk.
I dag skal vi gjennom det ser ut som en canyon på kartet i hvert fall. Ja. Om det er en canyon, det får... Og jeg tenker i hvert fall at stryka er greit så lenge det er bra vannføring. Så ikke vi er borte i steiner hele tiden. Ja, da går det kjempefint. Da går det bare fort. Og så gjør vi som i går, vi stopper, i og med at vi har en del kilometer til gode, uavhengig egentlig hvor langt vi har kommet, så stopper vi tidlig så vi rekker å få fisket litt. Ja. Jeg er litt gira på fiskemiddagen, altså. I dag skal vi ha fisk. Vi skal ha fisk. Det skulle vi i går, men i dag skal vi. Ja, fy søren. Ikke potetmos og tomatsuppe i dag. I dag blir det fisk. Fiskesuppe. Fiskesuppe, ja. Det har vært deilig. Ja, det har vært veldig bra. Det kunne vært veldig bra. Eller bare fisk, stekt fisk. Det kjente jeg smaker helt fabulous nå. Jeg har fått en kilo ørret hver, hadde vært ganske greit. Tenk deg å ha fått en kilos ørret der da. Det har vært drømmen, ass. Det hadde vært drømmen. Det hadde virkelig vært drømmen. Trenger vi noe mer ved, eller skal jeg hente litt ved? Jeg kan ta en liten vedsankerunde. Og så må jeg si at vi finner en veldig bra campspot. Ja, fy fader. Det var magi i går, altså. Ja, Erlend dro oss vekk fra elva, og gjennom sånne trange, sånne små smug og noen kanaler som var knapt nok dype nok til å til backraften. Så kom vi inn i oasen her. Ja, det var helt rått. Kom rundt hjørnet her, og så bare så den sandstranda. Helt rått. Det var helt konge. Helt rått. Værmessig tror jeg dette blir en helt rå dag, altså. Ja, det ligger an til å bli den beste. Det er nesten ikke en sky på himmelen, i hvert fall ikke der vi i nærheten av der vi sitter. Helt på båten nå, ass. Det er mulig å se! Jeg kjører på, jeg! Fytti helvete. Det var helt vilt. Den der er på kanten, altså. Den er bak der også. Shit! Nei, det var heftig banan, ass. Fy faen. Ah, det var craziness.
På siste der, eller? Ja, jeg så du lå helt nedpå, men du hadde åra da? Men... Jeg har gått rett rundt, altså jeg lå på siden, og så følte jeg Ute og rekognosere litt her. Sjekke ut vassdraget her sånn. Har kommet et stryk som ser heftig ut. Her er det elva hvor fisken ble tatt. Da blir det harr til middag. En på 750 gram. En på litt over 200, en på litt under 200. Det ble helt super nice, ass. Jeg prøvde å fiske litt selv også. Men det var ikke helt det, altså. Så jeg må nok lære av mesteren. Så jeg prøvde med dupp og 2 forskjellige sluker og... Det var delvis flue som var tingen da. Fluedagen. Fluedagen. Det var veldig tro på marken, men ok. Høyre side, eller? Ja, jeg tror jeg bikker over der, jeg også. Ja, nå har Jens gått rundt her. Kanskje ikke om det går bra, men sånn som det gikk fint, altså. Men neste på en liten sjekk. Det er ganske røft her, da. Ikke bra! Det gikk tydeligvis bra, da. Her møtes de 2 elvene, som jeg ikke husker på hva heter. Her slås de sammen til 2. Og her var vi Jens hadde en liten vekt. Nå ser jeg langt ned der, men det ser ikke som det går bra, altså. Og den mannen her velger å gå. Ja. Håmot står for fall. Da har vi første ordentlig velte i stryk. Det ble meg. Fiskesuppe. Wait for it, wait for it. Ai. Fish. Utrolig god den harren, altså. Ja, harren her var helt fantastisk god. Og vi har det første fiskemåltid, så har vi spart litt. Det er litt bein i harren, ikke? Ja. Litt bein. Så klar for en klump? Fy flate. Det er ikke dårlig, altså. Litt rødvin. 1000, 2000, 3000. Koster den da. Multipurpose Lalgene-flaske som funker fra Carbonal. Nei, for det vel. Tisseflask og... Skål da! Skål. Det er takket være Erlend at vi ikke kan kose oss med maten her i kveld. Det er du som skal fiske. Tatt med rødvinen. Til og med Kikkoman sojasaus skal ha på fisken. Det er helt utrolig, altså. Sojasaus var helt topp. Men det er første gang jeg spiser harr. Og det var innmari godt. Veldig bra. Skikkelig god matfisk. Så skal det nevnes at vi har hatt en bra padledag i dag da. Ja, da var det bra padling også.
heftig mye stryk. Dessverre ble det en del bæring på slutten, fordi det er for lite vann noen steder. Jeg tror det er lite vannføring nå, altså, fremfor det det pleier å være. Men ufattelig mye kule stryk. Jeg vil jo si at etter 2 uker i stryka her, så vil jeg kalle meg en erfaren packrafter. Det vil jeg faktisk gjøre. For stryka her, de er heftig stryk, altså. Vi klarte dagens antall kilometer, til tross for litt pause og velt og bæring. Ja, vi har hatt velt i dag. Jeg gikk skikkelig rundt, altså. Turens første velt. Heldigvis, altså. Synes jeg da, vi har hatt en del kalde dager, men i dag har det jo vært sol og forholdsvis bra temperatur. Så det var ikke den verste dagen å gå rundt på. Det. Men da må jeg si vi blir flinkere og flinkere til å manøvrere, men vi blir tøffere og tøffere til å padle. Ja, vi gjør det. Men jeg tror i morgen i hvert fall så må vi... Jeg er nok redd for at det blir noen bæretapper, ass. Jeg skal ikke bære med det. Skal vi ikke? Nei, vi får se. Det er vel dag 6 da? Ja, på dag 6. På dag 6. Med havregryn til frokost og lunsj. Der det smaker mest havregryn og lite andre ting, da blir det litt lei havregryn. Men, hva har gutta fått her? Blueberries. Blåbær fra de finske skoger, altså. Det har vært en hedare. Hjalp det, eller? Da blir jeg plutselig grøten helt spiselig. Men dagen da blir det veldig spennende. Enten så blir det super lekker padling, som dere kan få litt fart og det kan gå litt unna. Eller så blir det packraft på sekk. Fort blir mye på sekk. Men kanskje heller på sekk enn å ta sjanser eller stryk. Ja. Vi lærte vel noe i går. Det er learning by doing her, altså. Det gikk jo fint i går da. Ja, absolutt. Men, absolutt. Men det jeg merker er den der... Du må være så skjerpa da. Du må være så superskjerpa hele tiden. Og hvis strykene varer 1 og 2 kilometer, så klarer du jo ikke å holde det nivået. Nei. Du blir slapp, ikke sant? Du gidder ikke følge med så mye. Jeg prøver å være på hele tiden for å finne riktig rute, for å klare å manøvrere unna stein. Plutselig så hekter båten seg opp, og det er litt sånn kamp med strømmen. Stopper du som sidelengs i en stein, når det er de vannmassene som bare dytter på, da er du ferdig, altså. Ja. Jeg trodde jeg var superferdig i går, når jeg tog videre ved en stein, og båten tok tak i, strømmen tok på tak i baksiden av båten. Bare snurret meg rundt ned et meter dropp, da tenkte jeg, fuck. Jeg havnet sideveis, men packraften altså. Får tyngden litt opp på motsatt side, så plopp, så er jeg nok på å kjøre igjen. Hvis de packraftene holder til vi er i mål i Markina, da er det en lang mail til Al Packraft som gir dem kred for å lage et helt vanvittig fartøy. Booker vi første flight til Colorado, eller hvor det er? Det er helt utrolig hvor mye hjuling de båtene tåler. Det var vanvittig fett der å padle med de strykka. Ja, i går, dagen i går. Shoa rafting altså. Go home. Ja, Shoa kan ikke måles med dette her. Nei, da hadde vi noe virkelig rå opplevelser. Så det kommer så tett på, du sitter liksom så tett på da. Ja. Men bære den packraften i sånn finsk birkeskog. Det er ikke bra. Vi hadde noen tapper i går, hvor du dunker den båten borti alt. Det er nesten så jeg er redd for at det er større sjanse for å punktere den i trærne enn i vannet. Jeg har tenkt på det i går, hvis den punkterer, og den punkterer når bæren liksom i birkeskog, at den røffe padlingen har vært igjennom, det har vært så kjipt. Ja, det har vært nedtur, ass. Nei. Jeg krysser fingra. Jeg har faktisk begynt å få litt troa på at det blir en bra dag i dag. Jeg var litt sånn pessimistisk i dag tidlig og så på kartene og sånn, men nå tenker jeg worst case så er det 1 mil med en del bæring. Det har vi gjort før. Og jeg tror at det kommer til å være mange partier vi kan padle. Så
Jens ligger alltid et hestehode foran. Så han er jo snart sekken klar på packraften og klar til å susse av gårde. Mens den gutten her, han har håndkle hengende i treet og sekken halvveis plakka. Så jeg bare prøver, gir. Men får en plass å padle da, Jense? Får en plass å padle. Ja, Helt sjukt. Helt på sjukt. makspuls, jeg. Makspels? Alle de der bæregreiene. Kaffepels? Det er sånn hvert luft, vet du. Du gir jo alt dette av Ja, armer, det mage, er rygg. virkelig båndgass. Det er som å ta markløft hver eneste gang. Fin da. 4 svære bukker. Nice. Vet du noe going da, Jens? Ja da! Ja da! Å, det er så deilig, det. Det er veldig deilig, men det var ganske mye touch and go oppi. Jeg tipper vi hadde en sånn klaring, jeg. 90% av hele veien der. Ja, det var Snirkning og snoking gjennom hver jævla stein. Altså. veldig tight. Veldig tight, men det er Der gjorde vi 4 kilometer. 4 kilometer. Bam! Just like that. Da har vi bare en mil igjen. Høyre sida. Og så over til venstre. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ja da! Blir det ærens første velta, tro. Time vil show. Ja da! Sweet! Jeg har ordentlig skjelven, det. Sjekk da. Ja, jeg ble helt shaky.